Jeg vil starte med å takke interpellanten for å ta opp en viktig sak. Og jeg tror jo det at ingen har behov for å bli hverken støtt eller fornærmet over at disse spørsmålene tas opp. Det er mulig det er veldig viktig for den fremtidige historieskriving å ha på plass hvem som fant opp begrepet nordområdepolitikk og så videre. Og hvis fakta betyr noe, så var det jo faktisk Bondevik II-regjeringen som la frem den første stortingsmeldingen om nordområdene, juni 2005, ved daværende utenriksminister Jan Petersen. Bare sånn at fakta skal være på plass. Og det var altså ikke noe rødgrønn oppfinnelse som det presenteres her, men det var ikke mitt hovedpoeng i dag. Dette begrepet mulighetens landsdel, ja, det er mulighetens landsdel, men det er også et ganske forslitt bilde, et forslitt uttrykk, som jeg ikke tror de som sitter igjen i Nord-Norge egentlig kan slå seg helt til ro med at utviklingen vil komme av seg selv. Dette er mulighetens landsdel, hvis landsdelen får lov å ta mulighetene i bruk. Og det er det jeg føler interpellanten er inne på og tar opp i dag. For det er det som er nødvendig. Og jeg tror ikke heller at det liksom fargeklatte Kyst-Norge, Nord-Norge, så veldig mye, og bruke dagens anledning til de samme hyldningstalene til dagens regjering. La landsdelen få ta mulighetene i bruk som ligger der, som kan bidra til økt satsing, økte økonomiske investeringer og økt utvikling på område etter område som ligger innenfor begrepet mulighetens landsdel. Fakta er nemlig, at de siste 40 år så har altså Norges befolkning økt med ca. 1,5 million. 1,5 million er befolkningsøkning. Nord-Norge står i ro. Nordland og Finnmark har tilbakegang, mens Troms har en beskjeden vekst i sitt folketall på 8-9 000 på grunn av først og fremst Tromsøs utvikling. Jeg tror at det samme hyldningsinnlegget som representanten Lillian Hansen holdt i dag, neppe vil slå like godt an i hennes hjemkommune, Moskenes, som har en befolkningsnedgang på mellom 30 og 40% i denne samme 40-årsperioden. Det er utviklingen i Kyst-Norge. Derfor må de kompliserte spørsmålene som går på energi eksempelvis stilles. Vil dagens regjering gi landsdelen muligheten til å ta mulighetene i bruk? Vil man si ja eller nei til å si et klart standpunkt når det gjelder konsekvensutredning for Nordland 6 og 7, oppfølging av forvaltningsplanen? Svaret vet vi vel alle sammen. Når det gjelder fornybar energi, så har vi sett at de planene som går eksempelvis på vindkraft, på vannkraft, har utviklet seg til å bli de reneste verneplanene. Og når vi ser tilbake de siste 5-6 år, så mangler det ikke planer. Det mangler ikke på gode hensikter og utsikter. Men iverksetting av nye tiltak står dessverre i ro. Jeg skal ikke ta opp vern av Vefsna i dagens debatt, men det er også en illustrasjon på at man sitter i Oslo og snakker om mulighetens landsdel, og så går landsdelen glipp av å ta mulighetene i bruk. Ta Randsund, sonen rundt Vefsna, Helgeland, skogvern. Et eksempel, treforedlingsbedriften Arbor i Hattfjelldal, midt i skogen, ligger midt i skogen, men på grunn av at den ligger midt i skogen, og på grunn av vern, så klarer altså ikke denne bedriften å hente virke lenger som ønskelig lokalt fra. Jeg tror det at hvis denne landsdelen får muligheten til å ta i bruk det som ligger innenfor energi, olje, gass, vannkraft, fornybar energi, og prisverdig også nå innenfor den planen som går på mineralutvikling, så vil befolkningsutvikling komme. Altså morgendagens gutter og jenter vil i Nord-Norge få de samme mulighetene som på det sentrale Østlandet og Vestlandet. For der har mulighetene blitt tatt i bruk. Til slutt skal jeg gi statsråden en enkel utfordring. Han har muligheten til å gi eksempelvis Nordland fylke innenfor Europas største oppdrettsregion en mulighet til å tildele 2-3 nye oppdrettskonsesjoner. Har en konkret sak liggende på bordet. Et ja vil gi en betydelig investering
og 20-50 nye arbeidsplasser. Får vi et ja snart fra statsråd Giske?